folk meg synge mer. Og så har det bare rullet på seg, og etterpå har jeg blitt veldig glad i de tonene. Og i dag skal du synge en salme. Hva skal du synge for oss i kveld? I dag skal jeg synge Herregud, ditt dyre navn og ære. Vær så god. Takk til Åsne.